å si. Han snakker bedre folk, så for å være hyggelig. Svigermannen, han en av karer, for han har hatt tømmer i Sahara. Du, det ikke tømmer i Sahara, pleier folk å si. Nei, ikke nå, nei, svarer Svigers. Kanskje du tar safarien? Dagen var fatteren yr, hadde sug i magen, ansatt der på trappa, pusset og syklet på mauseren og haglet stallegrifla. Kjøper du den mauseren? Kjøper du den? Yes. Løp den fra 1934. Kratt og fatteren skvatt som en støkk katte, og ut av lomma i fritidsdressen spratt en 7-62 smitt av vesten. Røv, sa fatteren. Sølvrøv. Sølvrøv! Det skynder han helt hit. Og mange penger for det skynder der, så fatteren er for bra. Sånn mutteren fikk natten bak i sekken, og sønnen i huset og bana i bekken, men fra hav på land er en ergelig far, ingen skal slette rune her i dag, sa han der. Så jeg fikk mauseren og hagla kragen og sekk på ryggen og sekk på magen, og så bar et soks i Guds fri natur for å skyte på røy og til djur. Åndalsnes, siste stasjon.